Hva tenkte du da du fikk beskjed om å starte? Jeg tenkte det var kjekt. Ja. Og at jeg skulle gjøre alt jeg kan nå. Ja. Hvordan føler du at det gikk? Det gikk ganske bra. Jeg jo barns beste, så tror jeg det gikk ganske bra. Ja. Det mange som er enige i det, tror jeg. Jeg håper på det. Hva tenker du om at søskenbarnet ditt nå slo deg som den yngste A-lagsspilleren? Det går fint. Det går fint. Du... Ble du overrasket ved å sitte på benken, Jonathan? Ja, jeg fikk beskjeden i går. Det var overraskende, men veldig gildt selvfølgelig. Hva tid forstod du at du kom til å komme inn på? Nei, jeg fikk beskjed i 2-3 minutter før jeg skulle inn på meg, at jeg skulle inn på meg. Hvordan var sluttminuttet der? Det var... Nei, det blir så det blir egentlig. Det, blir med, det er ikke en skikkelig plan i det vi skal gjøre, så det blir litt sånn... Vi klarer ikke å skade dem skikkelig, vi får ikke noe rytme i spillet, liksom. Nei. Hva tenker du, Erling, om å få Alfie som trener? Det virker spennende. Vi har hatt den før, lenge. 10 år, så... Jeg tror det kan bli veldig spennende. Ja. Du har jo rundt ham, det er jo akkurat det samme med deg. Ja, jeg har hatt han en del jeg også. Det ble veldig spennende, han er en veldig bra trener, så jeg tror han blir veldig bra.